Ja, da det Musikkmiljø Propark direkte inn fra NAMM-show 2015. Vi på Vikfjord til en utstilling. Og nytt av året på Vikfjord 5A og 5B-stikker med barrel tip. Og barrel tip tuppene som da de har brukt på Steve Gadd og The Wackel-stikker i alle år. Så hvis du liker en flatere tupp, så det en stikke for deg. Nytt også nye Talavan-visper fra Vik og Steve Smith, som har et firkantet ganske funky design. Og kanskje det mest unike i år en split brush. Og det som split, som vi ser her, at vispen har ett sett med korte wires og ett sett med lengre. Så hvis du holder den på den ene siden med den tynne eller kortere brushen ned, så får du mer volum i spillet. Snur du den, så blir det tradisjonelt vispesound. Og ganske veldig bra fyldig lyd i disse. Det som også er relativt nytt jo stortromme pedalklubbene. De var lansert i 2014. Ganske fete, fyldige klubber som lager et veldig drønn i stortrommen. Det som også er nytt rett og slett Vic Gloves, som trommehansker. Og alle disse nyhetene her vil du finne på Musikkmiljø Propark i løpet av året som kommer.